Hallo folkens, velkommen til studio. OK Studios. I Trondheim. Her er studioet mitt. Det er egentlig den plassen jeg tilbringer mesteparten av tiden. Det er blitt ganske deilig vibe inn her nå, synes jeg. Så det er litt sånn når du åpner døra her, så kjenner du litt inn i drømmeland. Det er litt den feelingen jeg vil ha på da. Jeg kan jo vise dere noe av utstyret som er her. Vi har et DJ-bord. Det DJ-bordet bruker jeg jo egentlig for å øve på DJ-set når jeg skal ut og spille. Ellers så har jeg et studiobord her som er bygd av IDT. For jeg fikk spesialbygget bordet akkurat sånn som jeg ville ha det. Og det er Norges mest perfekte studiobord, spør du meg. I tillegg så har jeg noen Sinta over her da. De er jo kanskje mine favoritter. Spesielt den på toppen her. Det er en Prophet 5. Det må være en av de peneste Sintaene som er laget. Den har det der trepanelet på toppen. Det synes jeg er litt fint da. Så lager den ekstremt bra lyd da. Så det er litt kult. Under her har vi en Jupiter XD-kup. Og her har jeg favorittplassen min i hele studio. Det er jo desken da, fordi jeg sitter og jobber. Der har jeg jo da Mac'en og alt sånt, og høytalere. Nå har jeg da nye høytalere i tillegg, og da er det jo litt ekstra artig å jobbe med musikk. Så jeg håper jo at mixene blir knepp opp nå fra det det har vært tidligere. At jeg nå for første gang faktisk hører hva jeg jobber med. Over her så er det et kunstverk som jeg har laget, og over studiepulten så er jeg jo da coveret på Running Wild, som jeg har laget av oss selv. Det blir jo nå byttet ut snart da med neste cover, så det er jo bare å følge med litt og se, kanskje du får sett noe coverbilder før det kommer eller sånn. Her har vi et piano, det er jo alltid kjekt å ha i studio. Jeg spiller jo piano, så det er jo deilig å sitte og lage låter på det. Ellers så jobber jeg i Ableton, som er verdens beste program. Det var noe egentlig det, sånn ser noe studio ut, og ja, da synes jeg i hvert fall det er digg å jobbe her, så håper at dere likte det, og så kan dere jo abonner hvis dere har lyst. Hvis dere ikke har lyst, så trenger dere heller ikke, så vi snakkes. Ha det!